Politiets fellesforbund møtte denne uka regjeringspartiene Høyre og FRP til budsjettmøter på Stortinget i håp om å få en påplussing på statsbudsjettet. Og Høyres Guro Angell Gimse synes Politiets fellesforbunds innspill var viktige. Det er alltid så bra å ha møte med fagforeninger som vet hvor skoen trykker og hva som rører seg ut der. Og det at PF i dag fokuserte på to punkter, studenter og etterforskningsløftet, det synes jeg var veldig, veldig bra. Jeg tror at når det gjelder etterforskning, så må det skje et eller annet. Vi har registrert tidligere utfordringer som ligger opp imot rekruttering og kompetanse på det området. Så jeg håper at vi nå, gjennom det budsjettet her, når det skal landes, greier å finne gode løsninger for å fylle inn etterforskningsløftet. Politiets fellesforbund har gått hardt ut og kalt budsjettet en nedbemanning av politiet og en provokasjon. Men FRP's Himanshu Gulati er ikke enig i den beskrivelsen. Dette er tross alt tidenes største justisbudsjett, men jeg skjønner at PF er utålmodige, og vi er på ingen måte i mål med alle de ambisjonene vi har for Politi-Norge. Jeg skulle gjerne ønske at jeg kunne forskuttere hvordan budsjettbehandlingen i Stortinget blir. Det kan jeg ikke, men skal love at vi i justiskomiteen kommer til å jobbe for enda mer forbedringer. Og forbundsleder i Politiets fellesforbund, Sigve Bolstad, var fornøyd og optimistisk etter møtet på Stortinget. Jeg sitter igjen med et inntrykk av at det har vært en god dialog. Vi har på en god måte fått fram våre to hovedbudskap, knyttet til at studentene må få jobb, og knyttet til at man må få i sving et etterforskningsløft. Så de to tingene vekte også veldig stor interesse her inne, og det ble mange spørsmål knyttet til det. Så min klare konklusjon her er, de skjønner alvoret, de skjønner vårt budskap, og de har en forståelse for det. Og da håper jeg, og tror faktisk også, at man sitter igjen med det samme som i fjor, nemlig at det blir påplussning i forhold til det budsjettforslaget som kom.